de flammeur. Lightcore. Hi. Erdenk al die joep. Daar hadden de gries. Viele Flamme auf Kobanie. Jetzt hier. Viele Flamme. Is called a stickus. Tack ska du ha! Vad säger du till lite spill än oss med fri? Jag lovar att jag bara ska juxa lite. Nå ska det ses! Noblir de flammeur. Okej, nesten fremme. Den største og beste himmelsteinspilleren er rett bak den porten. Må få tak i nøkkelen først. Jeg overlater den biten til deg. Jeg ser noe. Det mosetid. Klar til aksjon. En Skylander! Du vet vel ikke tilfeldigvis hvor jeg kan finne en pilot som heter Flynn? Den elendige slapp! Blink og knus! Brakken skylder meg 5 gullmynter! Hvis ikke jeg bare kan ta dem fra deg! Ta ham! Ikke verst, men hva slags piratkaptein ville jeg ha vært hvis ikke jeg hadde flere vakter? Flink og knus! Flink og knus! Kanskje vi skulle glatte over med et vennskapelig slag, Himmelstein? Du er en god spiller, men hvis du ser han Flynn-fyren, så fortell ham at han fremdeles skylder meg penger.